heter den, og nå må du fortere, Jonas, ellers så rekker du ikke spille noe som helst. Og man skal jo være nok så modig, skal man gi ut en egen plate etter å ha vært med i den superkommersielle idolkonkurransen. Jonas Thomassen, med band altså, vær så god, vi skal høre Radical. Sendingen er jo snart over. Men vi skal fortelle litt om sendingen i morgen. Det er jo NATOs utenriksministermøte som også kommer selvsagt til å være tema her hos oss. Condoleezza Rice kommer ikke, men... Nei, hun gjør ikke det. Ikke Jonas Gahr Støre heller, faktisk. Men Svein Melby, som kan alt om amerikansk politikk og forholdet mellom Norge og USA, han kommer, og det er ingen dårlig erstatning. Så kommer Knut Arild Hareide, som takker for seg som nestleder i Kristelig Folkeparti, og så blir det film. Og så skal vi, ja, vi skal film, ja, film som ryster, pornostjerne, spørsmålstegn, skal vi anmelde, og så skal vi snakke om ferdigplen, om det er tingen... Ikke for meg som har leilighet, men sikkert for deg som har diger kåk i Ålesund. Ja, ikke sant. Det er på tide å si ha det bra, det. Ha det bra, alle sammen.